Hallo. Hei. Det som har vært veldig fint og unikt med å jobbe i OBOS i sommer, er at jeg i veldig stor grad har fått lov å påvirke mine egne arbeidsoppgaver. Jeg studerer industriell økonomi og teknologiledelse ved NTNU i Trondheim, og i sommer er jeg i avdelingen konsernarkitektur her i OBOS. Alt vi har gjort i sommer har vært relevant for mitt studie, faktisk. I sommer så har jeg jobbet i IT og digital, og jeg har sittet i avdelingen digital innsikt. Vi har jobbet mye med data generelt, da. Så vi har fått en innføring i liksom store produksjonsdatabaser med masse informasjon og mye på en måte komplekse sammenhenger. Og så har vi brukt all den informasjonen til å bruke maskinlæring på det, for eksempel, da. Samholdet blant internsene i sommer har vært skikkelig bra. Vi har gjort så mye sosialt sammen. Og så synes jeg det har vært veldig morsomt å ha et tverrfaglig prosjekt. Det er jo veldig mange forskjellige interns i OBOS som har mye forskjellig erfaring.